Hallo alle sammen. Hjertelig velkommen til MNKOM Lunch. I dag tema framtidens formidlere. Og vi så heldige at vi har fått besøk av matematiker, programleder og serieskaper Jo Røislien. Han har fått i utfordring å se inn i framtiden. Hvem framtidens formidlere? Hvem det som bryr seg om naturvitenskap i dag, og hvem det vi ønsker å nå ut til i morgen? Før så var samfunnets helter forskere. I dag det kanskje heller fotballspillere eller artister. Hvordan kan vi gjenvinne naturvitenskapens plass i samfunnet i framtiden? Det var det fra meg. Da send din, Jo. Vær så god. Takk skal du ha. En teknisk pause. Sånn, ja. Ja, jeg heter Jo. Jeg matematiker og forsker og skikkelig fagnerd. Men har også brukt mye tid i det offentlige rom for å snakke om forskning. Og når folk nå sier, hvordan skal vi gjenvinne forskerens rolle i det offentlige rom, så jeg dønn uenig i premissen. Det en fantastisk tid å være forsker på. Samfunnet utrolig opptatt av det vi holder på med. Forskning i alle aviser. Det nye magasiner som tar forskning på alvor. Aviser som Morgenbladet som snakker om forskning og kultur i stor vekst. Vi har kjendiser som på TV og talkshow som snakker om forskning. Vitenskapsfolk rundt i mediene hele tiden. Folk nysgjerrig på hva vi driver med oppe her på universitetene. I gamle dager så hadde vi sånne ting som het akademisk interesse. Vi forsket på et eller annet fordi at det kanskje hadde interesse for andre akademikere. Og det i seg selv var liksom, det var bra. At det var noen som syntes at det vi drev med var interessant, selv om det bare var de på nabokontoret. Nå ringer journalistene og spør hva vi holder på med. Journalisten interessert i om vi har funnet ut noe som kan kurere kreft, om vi har laget nye behandlingsformer for ukjente ting, om det finnes nye energiresurser. Og det, når regjeringer og storting går ut og tar beslutninger som ikke basert på forskning, så ropes det i det offentlige rom at her det noe gærent. De lurer på hva vi driver med. Så det bare for oss å gripe tak i det offentlige rom og begynne å snakke. Det problemet som har fulgt opp parallelt med at folk nysgjerrige, jo også det at det ikke så like lett å få tak i folks oppmerksomhet som før. Mange av dere har sikkert hørt om en undersøkelse som ble gjort nylig nå, om at folks attention span nå har gått ned dramatisk. Siden år 2000 så har folks attention span på internett gått ned fra 12 sekunder til 8 sekunder. Det kortere enn hukommelsen til en gullfisk. Det det publikummet vi prøver å få tak i. Folk som ikke husker lenger enn en gullfisk. Så det betyr at det vi snakker om, og har lyst til å snakke om, skal plutselig nå formateres vekk fra de store, flotte bokhyllene og ettertenksomheten ut til et univers som utrolig utålmodig. Og der feiler vi ofte stort. Vi glemmer å ta dette her helt innover oss og ta dette på alvor. På 60-tallet så hadde vi en TV-kanal. En. Så hvis du kom deg på TV, da hadde du alles fulle oppmerksomhet. Du kunne snakke ut og greie ut i det uendelige, for det var ikke noe annet sted for folk å gå. Kanskje leste de en bok, kanskje konkurrerte du med den ene norske radiokanalen. Men du ser jo også hvordan man da skrudde sammen TV på 60-tallet. Du holder på og holder på. Ja, takknemlig det. Det denne gamle dager vi alltid drømmer om. Ikke sant? Vi liksom fikk holde på den måten som vi liker å snakke om våre ting på. I dag nå, jeg har sånn getbox, så jeg har grunnpakke på 30 TV-kanaler. Reiser du på ferie i USA og tar inn på et dårlig motellrom, så har du kanskje 200 TV-kanaler. Internetsidene så mange at man sluttet vel å telle for relativt lenge siden. Bøker, musikk, streamingtjenester i bøtter og spann. Folk kan velge hva de vil bruke tiden sin på. Og det synes vi for så vidt fint. For folk skal sove, og de skal spise.
og de skal henge litt med venner og familie, være på jobben og studere. Og da det noen få timer igjen i løpet av et døgn som de kan velge å bruke tiden sin på det de ekstra opptatt av. Det dumme for oss at hvorfor i himmelsen navn skal de velge oss? Med alle de mulighetene de har til å få disse siste få timene av livet sitt og døgnet sitt til å bli bra, hva det som gjør at det vi har lyst til å fortelle, de skal velge å høre på? Å komme seg på TV betyr ikke noe annet enn at det 29 andre kanaler hvor de slipper å høre på oss tjase i vei. Med mye fetere bilder, mye mer catchy ting, mye mer spennende og mye mer emosjonelle ting enn de der trøtte forskerne som sitter og maser i vei om akademisk interesse. De velger oss bort. Vi må få dem til å begynne å velge oss. Og det betyr at vi nødt til å begynne å gripe tak i folks oppmerksomhet på en helt annen måte enn vi gjorde før. Vi nødt til å få dem til å skjønne at det å velge oss, det kan faktisk være givende for deg. Det å velge oss og høre på det vi har å si, det kan gi deg noe tilbake. Men i den enorme mylden, den enorme støyen som finnes, så må vi også klare å skjære igjennom alt det som finnes. Jeg har jobbet en periode i popbransjen. Det et morsomt sted å være. De lever jo av det offentlige rom. Og det én ting det snakkes aller mest om i popbransjen, og det den første singelen som et band slipper. Ingen vet hvem dette bandet er. Hvordan skal du få dem til å bli spilt på radio den første gangen? Så hva gjør man da? Nei, kanskje du coverer en kjent låt? Noe som folk har hørt før? Noe hektede tak i? Eller du ringer til et internasjonalt team av låtskrivere fra Los Angeles, London og Stockholm og får dem til å spesialskrive en låt til deg. Sånn at du får spilt den første låta di på radio og får trenge gjennom støyen. Vi har en tendens til å tro, vi forskere som betrakter det offentlige rom her oppe fra universitetene, at man liksom må rope så høyt for å bli hørt og for å bli sett. Du trenger ikke rope så høyt for å bli sett og hørt. Det du trenger å ta tak i den aller viktigste kulturelle valutaen vi har i våre dager. Den som heter annerledeshet. Annerledeshet det som styrer folks blikk. Det det de trekkes mot, noe de ikke har sett før, noe de ikke har hørt før. Og dette bildet her fra broen. Da de skandinaviske tv-seriene endret karakter for noen år siden, og broen kom seilende inn på norske tv-kanaler, så var det så annerledes. Det var skutt i soloppgang og solnedgang, i toner av beige og grå og lysegult. Det var ikke enorme nærbilder av Hollywood-stjerner. Nei, det var store, avslappede bilder av folk som rusler inn i en litt gammel bil og kjører av gårde og tenker seg om. Men dette var så annerledes at hele Hollywood ble snudd på huet. Norske, skandinaviske, nordiske tv-serier flommer utover det amerikanske markedet. Det en sjanger som heter Nordic Noir, som handler om å farvelegge beige, dus, stille, ettertenksomt. Du snakker lavt i stedet for å rope. Annerledeshet også noe som kan konstrueres. Alle som studerer design, arkitektur, studerer kommunikasjon i det offentlige rom, lærer seg å lage annerledeshet. Og en av de aller viktigste våpnene vi har for å lage annerledeshet det som heter matter out of place. Ting på feil sted. Noe som flyttes fra en sfære der det kjent og vanlig, og over i en sfære der det ikke hører hjemme. Og med det så blir folk liksom vippet av pinnen og satt tilbake, og så kikker man dit. Vi har jo blant annet en sånn idé om at det å gå med hijab ganske fjernt fra japansk animekultur. Japansk animekultur preget av sterke farver og en forherligelse for ungdom, barn, lolitas. Det som en utrolig sånn ungdomscandy-fiksert kultur. Hvis man reiser til Tokyo, så det utrolig snodig å se disse sterke farvene, hvor høyt de roper, hvor høyt de skriker, og hvor pastellfarvet alt sammen Mens hijaben, den litt mer sånn, den svart. Den snakker ikke.
så var det i fjor, så dukket plutselig hijab lolitas opp I California. De går med hijab. De gjør jo det. Sånn som religion tilsier at de skal gjøre. Men de går I pastellfarver og lyseblå og vesker som ser ut som små kosebamser. Og hele motebransjen verden over ble som helt flippet ut. Hadde aldri sett det før. Og det handler bare om å gjøre ett grep. Du tar noe fra et område hvor du hører hjemme. Tokyo, anime-kultur fra Japan, og flytter over et univers hvor det vanligvis ikke hører hjemme. Og så har du skapt en ny annerledeshet som gjør at folk lytter på det du har lyst til å fortelle. Problemet med annerledeshet at den står I kontrast til det den ikke annerledes enn noe annet. Det uvanlige står I kontrast til det vanlige. Det ukjente står I kontrast til det kjente. Og med en gang noe ukjent noe du har sett mange ganger, så blir det kjent. Og det betyr at dens opprinnelige budskap, dens opprinnelige tolkning som en annerledeshet, noe som griper deg, begynner å bli borte. Jeg var for et par år siden I et møte, et seminar som handlet om hvordan skal man kommunisere miljø- og klimautfordringer. Hvor det var massevis av folk som opptatt av miljø og klima og biologi og sånn, og så en håndfull av oss som opptatt av hvordan man snakker om disse vanskelige tingene. Og noe av det jeg gjorde et kjempepoeng ut av, som var særdeles lite populært, var at jeg sa at jeg syns personlig at det å drive og tvære på den der isbjørnen, det må dere slutte med. Da disse bildene her dukket opp de første gangene, så var det ganske... Det gjorde sterkt inntrykk, altså. En stakkars isbjørn alene I et hav hvor isen smelter. Alle skjønner at dette her farlig. Her må vi liksom, her må vi begynne å tenke. Og etter hvert så dette her da blitt bilde på denne prosessen, og det har nå blitt redusert til å bli et ikon. Og hva betyr dette her? Dette her jo ikke like skremmende og skummelt. Så denne isbjørnen på dette isflaket som han kjører på om og om igjen, har mistet sin effekt som noe som griper folk til å bli et ikon for designstudenter som de kan trene seg på. Verden og annerledesheter beveger seg framover hele veien. Det som var uvanlig I går uvanlig I dag. Det som uvanlig I dag blir vanlig I morgen. Så vi nødt til å følge med inn I samfunnet for å klare å kommunisere I den. Denne skumle framtiden jo ikke sånn ukjent langt sted langt fremme, nødvendigvis. Framtiden, det om 10 minutter. Det når jeg ferdig med å snakke om en time, neste uke, neste år, om 10 år. Vi aner ikke hvordan det ser ut. Det eneste vi vet at det annerledes enn nå. Og det betyr at de ordene som jeg bruker nå, ikke nødvendigvis gjelder da. Så for å ha en sjanse til å lykkes I framtiden, så må du også vite hva du vil si og beherske samtiden. Hvis du ikke kan beherske nå, så kan du heller ikke beherske I morgen, neste år eller om 10 år. Og hva vil du besi og beherske nå? Da du nødt til å ta tak I hva det nå Hvordan ser dette samfunnet jeg står I ut? Vi som driver med vitenskapsformidling, og vi forskere, vi har jo en tendens til å være glad I jobbene våre, vi glad I faget vårt og det vi holder på med. Men samfunnet, det der ute, den litt vanskeligere for oss å håndtere. Det liksom journalisten og TV-folket og popstjerne og sånt domene, mens vi driver noe på her. Og så syns man liksom, for vi foreleser jo for studenter og holder på med det, og... Vi har kanskje holdt noen sånne foredrag på en internasjonal konferanse, synes vi som vi får til det, og så lager vi oss en måte å snakke om forskningen vår på, som liksom komfortabel for oss. Men spørsmålet om den noe særlig komfortabel for mottageren vår. Jeg pleier å kalle det Elvis-fella. Hvis du på 60-tallet spilte en låt av Elvis, så var det lyden av energi, ungdom, rebeller. Det var liksom vitalitet, den sånn single betydde. Hvis du spiller den eksakt samme låta I dag,
så betyder det noe helt annet. Dette plutselig lyden av gamle dager. Dette lyden av gamle menn som har mistet håret sitt. Dette lyden av en tjukk avdød popstjerne som døde sitt eget spy på et hotellrom. Det den eksakt samme låta, men måten vi forholder oss til den, det vi tenker om den, noe helt, helt annet. Ord endrer sin betydning. Bilder endrer sin betydning etter hvert som tiden går, og vi nødt til å vite hvordan vår samtid snakker for at vi skal klare å treffe den. Sånn ser popstjerne ut nå. Dette her Rihanna avbildet på siste ID Magazine. Dette her jo noe helt annet. Hvis det sånn samfunnet vårt ser ut, så det ikke sikkert at det å snakke med Elvis-stemme det som gjør at du får folk til å høre det du vil at de skal høre. For det det vi ønsker, ikke sant? Du vil jo ikke bare produsere ord, du vil at de skal høre og huske noe helt spesielt. Hvis jeg på 60-tallet sa setningen «Matematikk veldig viktig for samfunnet», så hørte de unge «Matematikk veldig viktig for samfunnet. Dette har jeg lyst til å drive med». Og så flokket de seg til studier med matematikk og fysikk og realfag og skulle bygge opp igjen landet. Hvis jeg i dag sier setningen «Matematikk veldig viktig for samfunnet», så hører de unge «Matematikk dritkjedelig. Jeg vil gjøre noe annet». Hvis jeg kommuniserer på den måten, men samfunnet lytter på den måten, da når jeg ikke ut med det jeg har lyst til å si. Jeg må snakke på den måten samfunnet lytter, for at de skal klare å høre det jeg har å si. Ordene endrer mening, etter hvert som tiden går. Framtidens formidlere kjenner sin samtid. De vet når de lever, de vet hvordan verden ser ut, og de tilpasser sine forklaringer etter hvert som tiden går. Du kan ikke forklare den samme tingen om og om og om igjen, for på et eller annet tidspunkt så har forklaringen din begynt å bety noe annet. Så du må skrive den om og om og om igjen, jo lenger du i gamet. Da vi for noen år siden laget matematikkserien Siffer, for NRK, så laget vi en matematikk-tv-serie, en vitenskapsserie, som ikke lignet på noe noen hadde sett før. Det var store, flotte fargebilder. Det var den virkelige verden. Det var utrolig fjernt fra bøker og biblioteker og tavler og svart-hvitt. Det var ordentlig stort farverikt. Det var rett og slett vitenskaps-tv, laget for flatskjerm-tv-er hjemme i folks hjem. Og det hadde ingen gjort før, sånn at vi fikk vanvittig med seertall på det hjemme. Vi fikk masse presse på det at det plutselig ikke så ut som et dølt forsknings-tv-program, det så ut som et tv-program som hvem som helst kunne like. Problemet med den annerledesheten vi skapte da, var at den fungerte så godt, at en del andre begynner å si at «men det der var jo veldig lurt å gjøre. Kanskje vi også skulle bruke det?» Og plutselig så ble vår annerledeshet noe som man kunne finne igjen i Petter Skjerven sin «Typisk deg» på TV Norge. Den skrudd over den samme lesten, de store, flotte farvebildene, demonstrasjonene, eksperimentene, måten å snakke på. Andreas Wahl sitt «Folkeopplysningen» ligner i overraskende stor grad på mange av de triksene som vi brukte da. Og plutselig så var det uvanlige blitt vanlige. Det annerledes som vi gjorde, var blitt normen for hvordan man formidler vitenskap i det offentlige rom. Vi var utrolig stolte over at vi fikk Siffer på søndag kveld klokken 8. Det var helt spesielt at et vitenskapsprogram liksom fikk tida på søndag kveld på NRK 1. Og nå søndag kveld blitt klokken 8. Det vitenskaps-tv-tidspunktet på T-Norge. Det har vært det i årevis. Det ikke noe rart i det hele tatt. Så da vi, jeg og regissøren, skulle lage noe nytt med matematikk, så tenkte vi at herregud, nå må vi tenke helt, helt annerledes. Så det vi gjorde var at vi laget Jakten på verdens største tall, som en liten sånn poetisk kortfilm, som ble vist på VGTV og på en del filmfestivaler og kunstfestivaler rundt omkring i verden.
Og det var en måte å prøve å formidle matematikk på, der hvor programlederen ikke kikker i kamera en eneste gang. Det er en kort vitenskaps-tv-serie hvor du bare ser bakhodet på programlederen, som skapte stor furore i utlandet, for det hadde de aldri sett før. Så da skaffet vi oss noe annerledeshet der ute. Grepene nødt til å endre seg etter hvert som annerledesheten som vi så utrolig avhengig av, normaliseres. Jeg tenkte jeg skulle vise dere to filmklipp. Begge filmklippene vil jeg anta at mange av dere har sett før. Begge delene handler om badebasseng og vann. Men legg merke til hvor utrolig forskjellig det er. Det første klippet fra Siffer, som fem år siden. Se på farvene, kameraføringen, ordbruken, måten å snakke på, musikken som lagt på. Jeg kan ta det andre klippet etterpå. Der, ja. Vi tenker ofte at tilfeldig betyr jevnt fordelt, mens det egentlig betyr uforutsigbart. Ja, dette her et gammelt klipp som jeg har vist 1000 ganger før. Det fra 2011. Senere nå nylig, så dette regissert av Christian Holmglad, så har han også regissert Med liv som innsats for Andreas Wahl, som gikk nå i vinter, som resten av vi i Bulldozerfilm har produsert og laget sammen med Andreas. Igjen vann. Igjen noe hardcore realfag, men helt, helt annerledes måte å gjøre det på fra 2011 til 2016. 2011-versjonen av det vi gjorde blidere. Det filmet på et stativ som står stille i sterke farver og happy musikk på. Det var utrolig annerledes i 2011. Og skaffet oss seertall som var helt hinsidens vitenskapsserie med 40% tv-serie og sånn. Kjempefin måte å skjære igjennom på. Jeg får vondt av å se på det. Det framstår som utrolig gammelt. Jeg liker ikke å vise det fram. TV-serien med Andreas Wahl skutt på en helt, helt annen måte. Dramaturgien annerledes. Det har skjedd noe med kulturen vår i mellomtiden som gjør at vi snakker på en annen måte. Jeg kommer nå rett fra TV-opptak. Vi driver og lager en ny TV-serie for NRK nå. Og dialogen med NRK har jo totalt endret seg fra første gang jeg begynte til vi holder på nå. Første gang var det litt sånn fint å få noe matte på TV, liksom, for det NRK. Stå på, gutter. Mens nå det konkurransen med Netflix og HBO vi snakker mest om. Det de mister tv-serier til. Det de vi må prøve å gripe tak i. Og det filmatiske språket som regjerer der, på et helt annet nivå. Det klippet her fra Med liv som innsats med Andreas nå sett snart 20 millioner ganger på YouTube. Det de mest sette vitenskapsklippene på YouTube noensinne. Sånn snakker samfunnet nå. Jeg tipper om 5 år så kommer vi til å synes det oppfattes som gammelt og kjipt og kjedelig og litt sånn vondt å se på. Forskerens rolle i endring fordi samfunnet i endring. For noen år siden så var man kongen bare fordi man hadde kunnskap. Det å sitte på informasjon var i seg selv en egen kvalitet. Og det å forelese for folk og snakke for folk handlet om å overlevere informasjon du hadde. Men sånn det jo ikke lenger. Nå har jo alle all informasjon tilgjengelig når de vil, og det åpnes opp mer og mer og mer og mer. Og vi har samlet inn mer informasjon de siste par årene enn vi har gjort av resten av verdenshistorien opp til nå. Informasjon ikke i seg selv noe viktig å eie. Det den som klarer å forvalte informasjon, fortelle hva informasjonen gjør. Hva det denne informasjonen faktisk forteller oss? Men da fortsatt innenfor rammene av et publikum med hukommelse som gullfisk. Så vi nødt til å hjelpe folk utrolig fort med å skjønne, og hjelpe dem å skjønne hva det informasjonen betyr. Det, og det vi forskere kan,
er at vi vet noe om hvordan informasjonen kom til. Vi vet hvilke resultater du kan trekke ut av denne informasjonen med hvilke metoder, og hvilke som ikke går. Vi kjenner også forhåpentligvis fagfeltet vårt så utrolig godt at vi kan ta og sette presise ord på noe veldig vanskelig. Og en av de viktige jobbene våre, disse presise ordene, er å klare å samle informasjon og innsikt fort. Gi folk noe å holde i. Badeendene, som vi brukte i siffer, er jo en måte å få folk til å huske noe om tilfeldighet på. Når jeg viser folk en badeand nå, så tenker folk på tilfeldighet. Og plutselig har jeg et solid objekt, noe folk kan huske, se på veggen, som gir dem innsikt i informasjon. Badebassengscenen med Andreas er også en måte å få folk til å huske dette her med friksjon og motstand i vann og sånn. Da bruker vi det eksplisitt for å vise at kula ikke kommer fram. Det ene er et metaforisk bilde, det andre er et eksplisitt bilde. Gi folk dette her, sånn at de har en sjans til å huske hva det er vi har lyst til å fortelle dem, og ta og samle opp all den informasjonen vi har i noe de kan ta med seg hjem. I disse få sekunder vi har tilgjengelig, disse få timene vi har til rådighet i døgnet deres, for å snakke om forskningen vår. For vi har en tendens til å drive og snakke litt om disse forskningsprosjektene våre. Og vi snakker, og vi snakker, og vi snakker, og litt sånn uten mål og mening, og tror liksom at bare det at vi har fått taletid, gjør at da er liksom alt greit. Var en kvart på. Rekker vi å gjøre en liten demonstrasjon? Vi prøver å gjøre en liten... Nei, vet du hva? Jeg var så godt i sige. Vil du ha en demonstrasjon? Ja, hun bak der vil ha en demonstrasjon. Da gjør vi en liten demonstrasjon. Da trenger jeg 4 frivillige. Er det noen doktoralstudenter her? Er du doktoralstudent? Ja, vil du komme opp og... Vil du komme opp og snakke litt om prosjektet ditt? Riktig svar er ja. Er det noen her som ikke kjenner henne? Ingen som kjenner deg, ja. Det er kjempefint. Da kjenner dere to i midten der hverandre. Nei, bare du må komme opp på scenen. Ja, jeg beklager. Ja, vi trenger kanskje en mikrofon, ja. Du kan få lov å holde den litt. Hold den. Men har du i genseren lyst til å komme opp? Ja. Er det noen som ikke kjenner disse to? Ja, du gjør ikke det. Da kommer du opp hit. Ja. Er det som trenger en til? Er det noen som ikke kjenner noen av disse tre? Stakkars mann bak der med jakke, kom opp. Dette er ikke farlig. Skal noen av de snakke mye? Ingen skal snakke mye. Vi skal snakke litt alle sammen. Ja. Da foreslår jeg at du kommer hit, og står du her. Det er ditt prosjekt vi er opptatt av nå. Klarer dere å stikke fingrene i dere to? Gå ned der og stikke fingrene i øret litt, så dere ikke hører hva vi sier. Eller trenger dere et headset med musikk eller sånt? Nei, dere klarer å ikke høre. Må summe litt. Jeg skal si for når dere er fint, da putter dere fingrene i øret. Nydelig. Mikrofon. Vi er veldig interessert nå i ditt utrolig kjempespennende prosjekt, og vi har nå fått inn en journalist. Og du får nå 60 sekunder til å snakke om prosjektet ditt til henne. 60 sekunder, tenker jeg kan ta en stoppeklokke. Det er stoppeklokke på iPhone, ikke sant? Der, ja. 60 sekunder fra nå. Jeg forsker på arvelig brystkreft. 2 kjente gener gir veldig høy risiko for brystkreft. BRCA1 og BRCA2. Brystkreftgen 1 og 2. Vi vet at kvinner med genfeil har høy risiko for kreft i løpet av livet. Vi lurer på om vi kan finne ut noe mer om hvem av disse kvinnene som faktisk blir syke tidlig og sent. Vi lurer også på om vi leter etter dem på riktig måte i dag. Om vi finner alle vi bør finne, eller om vi mister noen. Vi lurer på
om det å ha en slik genfeil også gir annen type kreftrisiko, og i hvilken grad. Om vi kan forebygge disse typer av kreft som ikke er bryst- og eggstokkreft som vi kjenner best til. Fortsatt 10 sekunder igjen. Ja. Fint. Jeg lot tida gå. Du lot tida gå. Det er kjempebra. Da kan du komme her. Sant? Ja, ja kjempesnill journalist. Så går du nå hjem, og så setter du deg ned, og så skriver du en sak i avisa. Nå kan du fortelle meg hvilken sak du skriver i avisa, som avisleser leser i morgen. Skriv saken. Kjør. Da vil jeg skrive en sak om... Nei, jeg vil si nøyaktig det du skriver. Nøyaktig det jeg skriver, ja. Ja, 1, 2, 3. Fikk jeg med meg noe som helst, må jeg tro. Ja, få høre. Hva for det skriver du? Hva handlet prosjektet hennes om? Ja, forskere ved Universitetet i Oslo ser nå på måter å forutsi hvem som kan få brystkreft. Det hun som leser. Ja. Mm. Og... Hvorvidt bærer av bestemte gener har større sjanse for å få brystkreft enn andre. Det det du skriver? Ja. Ja, ok. Fint, da kan du komme opp. For nå har du lest denne utrolig spennende historien i avisa, så du går ut med din gode venn, så sitter dere og drikker en øl, dere to ved bardisken. Og mens dere sitter der og drikker øl, hva forteller du om den utrolig spennende historien som du leste i avisa nå? Vær så god. Visste du at et enkelt gen jeg kan ha kan øke sannsynligheten min for å få brystkreft? Det bestemt på forhånd hvor stor sannsynlighet det for at jeg skal få brystkreft, og bare det å sitte her og drikke kan påvirke den sannsynligheten. På grunn av det ene genet. Ikke sant? Nettopp det forteller du. Og så kan du nå fortelle meg, hva var det du hørte? Der et gen som kan forårsake, eller et konkret gen man kan ha til å begynne med som kan forårsake brystkreft, og det kan påvises og har noe med sannsynligheten for utviklingen å gjøre i allerede tidlige stadier. Nettopp. Så stiller opp, så får du en liten applaus. Ja, det må stå. Må stå litt grann. Hva det som skjer? Sant? Hun forteller en historie, og den endrer seg underveis, og dette her ikke noe langt løp den skal gjennom. Du forteller noe til en journalist, noen leser avis og forteller det til en venn. Og det du fortalte ikke det som kommer ut på andre enden. Og ikke bare det, ser dere også at i det blir for lite informasjon, så begynner folk å legge til ting selv. De begynner å dikte i vei. Og de tror så sterkt på det, at det plutselig det som kommer ut i andre enden. Det betyr altså som vi bare forteller historiene våre som forskere, ut fra sånn som vi tenker at det var greit å fortelle en historie, så har vi ingen kontroll på hva som skjer med to øldrikkende, glade mennesker i den andre enden. Og plutselig så har ikke prosjektet vårt kommet fram, og kommunikasjonen vår har mislykkes. Takk. Hvor lenge siden var det du leste, noen av dere leste Rødhet og Ulven? Det lenge siden, ja. Det lenge siden. Kunne du gjenfortalt den nå, hvis jeg ba dere om det? Ja. Så til tross for at noen her sikkert ikke har lest den historien der på 30-40 år, så nikker folk og sier, ja, den kunne jeg gjenfortalt. Hva i all verden det som gjør at en historie som vi hører her og nå ikke huskes? Mens den der, den kan vi huske. Det den historien der gjør, og som veldig mange gode historier gjør, at den planter ut noen helt sentrale punkter som hele historien spinner rundt. For å gjenfortelle Rødhette og Ulven, så trenger du en liten jente med en rød hette.
Du trenger en skummel skog, kanskje en ulv med kjipe hensikter, og en bestemor. Hvis du husker de fire tingene der, da kan du I grunnen gjenfortelle hele den historien. Ok, så skjønner vi at alt som skjer mellom her blir litt forskjellig fra gang til gang, og vi forteller alle litt forskjellig, men det ikke så farlig. For så lenge du har en liten jente med rød hette, en skummel skog, en farlig ulv og en gammel bestemor, så kommer du deg I mål, og essensen I historien bevart. Med andre ord, når du skal fortelle en historie om prosjektet ditt, så kan det lønne seg å ta eierskap I denne historien, og sørge for at du får plassert ut de elementene du trenger. Hvis du ikke med og plasserer ut disse tingene selv, så begynner historien din å leve et annet liv. Folk finner opp bilder og sammenhenger selv. Så vi kan velge. Enten lar vi folk holde på og dikte selv, og finne opp ting selv, eller så tar vi kontroll over historien vår og planter ut en jente med en rød hette, en skog, en ulv og en bestemor. Og så det det de forteller videre, og det de husker. Det snakkes utrolig mye om historiefortelling. Og hele reklamebransjen nå har jo endret seg til å snakke om content marketing, innhold. De forteller historier. Og jeg vet at Erik Poppe har jo også vært her og snakket om det å være filmregissør og fortelle historier. Fordelen til folk som lever av å fortelle historier at du kan dikte. Vi står ikke fritt til å dikte. Du har nå brukt de metodene du har brukt. Du hadde de dataene du hadde. Resultatet var når det resultatet var. Det et begrenset spillerom å lage historiene rundt. Og likevel må vi begynne å fortelle historier. Og det fordi at, ikke fordi at vi synes at historier så gøyalt. Det veldig masse folk driver med som de synes gøyalt, som ikke vi skal holde på med. Folk synes det gøy med fotball og popstjerner og porno. Det greit, vi trenger ikke begynne med det, vi bare fordi de synes det gøy. Grunnen til at vi trenger historier at det sånn hodet vårt husker. Historier det som gjør at vi husker informasjon. Så skal du få folk til å huske ditt prosjekt, så må du lage en historie hvor informasjonen på plass. Og du nødt til å konstruere den historien med noen elementer som gjør at det din historie som du vil at den skal formidles, som huskes. Så når jeg for eksempel står her og har lyst til å snakke om framtidens formidlere, så jeg nødt til å plante noen ting I hodet deres, som gjør at dere kommer ut herifra og husker ikke alt, men kanskje dere husker noe med gullfisk, kanskje dere husker Elvis, kanskje dere husker en jente I en liten rød hette, og kanskje dere husker en badeand. Hvis dere har disse fire tingene her, hvis jeg har klart å plante disse tingene I hodet på dere, da begynner min historie å nærme seg å sitte hos dere. Dere kommer til å huske ulike ting, dere kommer til å gjenfortelle dette foredraget litt ulikt, men noe der omkring trenger jeg at dere husker. Framtidens formidlere samtidens formidlere. Framtidens formidlere erkjenner sin samtid. De vet hvordan samfunnet ser ut her og nå, sånn at vi vet hva slags ord vi må bruke, hvordan vi må ordlegge oss, hva slags bilder vi må bruke, hva slags metafor vi må bruke, for vi vet hvordan samfunnet lytter. Vi må gå ut I verden og kikke på dem, og se hva de gjør, sånn at vi kan matche opp det. Vi erkjenner at vi ikke de enerådene I verden på det å ha lyst til å snakke, og folks hukommelse og attention span kort. Vi må finne måter å gripe tak I dem på. Gi dem noe som gjør at de har lyst til å investere tid I oss. De husker som gullfisk. Da må vi gi dem noe som I løpet av 8 sekunder gjør at de ikke klikker videre på neste sak på internett. Og det utrolig uvanlig for oss å tenke sånn, men gjør vi ikke det, så har folk allerede klikket I det vi får tenkt oss om. Og da får vi ikke sagt alt det som spennende. Og sånn, vi nødt til å finne metaforer og bilder, sånn som badeendene, som gjør at folk kan huske elementene vi har lyst til å plassere inn. Vi nødt til å finne et eller annet håndfast som folk kan gripe tak I, som gjør at de kan fortelle det videre til folk, noe som resonerer med deres egne liv. Og vi nødt til å finne og designe historiene, som Rødhette og Ulven, sånn at folk husker det vi har og sier.
framtidens formidlere tar formidlingen sin på alvor. For samfunnet ikke et enkelt sted å tråkke rundt i lenger. Og enten så gjør man det skikkelig, eller så får man gå en runde til og vente litt grann. Men dere har tenkt å gjøre det skikkelig, ikke sant? Takk for meg.